Dette en podcast fra P4. Lyden av Norge. Det P4 du lytter på, og det Gelius og Værmann. Velkommen forresten til programmet mitt her på P4. I dag har jeg fått besøk av Arild Knudsen. Han leder i Foreningen for Human Narkotikapolitikk. Og han har jeg invitert hit til P4-studio. Velkommen til deg, Arild. Hjertelig takk for det. Jeg har jo oppdaget, Arild Knudsen, at du faktisk nærmest nabo til meg, da. Du bor liksom på Vålerenga land. Jeg nyter fasilitetene rundt Vålerenga kirke. Ja. Du har altså da vært en del rundt på Vålerenga og rundt kirka på Vålerenga. Hender det av og til at du har lyst til å gå inn i kirka? Jeg har vært inne i kirka det en gang, det. Og det var fordi du inviterte Siv Jensen ditt, så da var jeg og hørte på. Mm. Hvordan var det, synes du? Det var veldig interessant. Mm. Jeg synes du veldig flink. Vi ikke enige i alt, og jeg har jo et annet livssyn enn deg personlig. Jeg jo vara i hovedstyret, blant annet i Humanetisk Forbund. Men jeg har dyp respekt for alle tro og livssyn, så, og synes det veldig interessant å følge med og høre på verdensanskuelsen sett fra et annet synspunkt. Vil det si at du har tatt et oppgjør med det religiøse på et vis, eller har du hatt noen religiøs bakgrunn? Nei, jeg har aldri hatt en religiøs bakgrunn, men jeg har jo hatt veldig mye press fra det religiøse da, gjennom skole, gjennom, jeg måtte jo konfirmere meg i kirken, altså jeg ble jo sittende til 10:30 og måtte late som klokka hadde stoppet når jeg kom hjem, jeg kom alt for sent hjem, for jeg satt og diskuterte med presten, med full respekt, veldig gode samtaler, en fantastisk mann, vi sto sammen oppe på Stovner kirke og kikket utover Oslo by og snakket om alle terminale, altså dødelige, syke, all den sorgen og nøden som der ute, og hvor mye vi hadde lyst til å gjøre med det. Så vi møtte hverandre som sjelsfrender da, men jeg var alltid sånn kritisk mot det religiøse, for jeg har aldri klart å forstå at det går an å tro på noe overnaturlig da, eller noe utover det vi ser. Men det med engasjementet ditt da i Humanetisk Forbund, jeg vet at du også har hatt prosjektarbeid der. Hvordan startet det? Jeg ble trukket inn i Humanetisk Forbund fordi jeg hjalp en eldre herremann som hadde spart opp 750.000 ut fra ganske dårlige midler for at penger, det skulle være spor etter han da, når han døde, så skulle det gå 250.000 til Redd Barna, 250.000 til SOS Barnebyer og 250.000 til Humanetisk Forbund. Og da, når han nærmet seg slutten, så kontaktet jeg generalsekretæren i Humanetisk Forbund, Lars Gunnar Lingås den gangen, og han kom og besøkte han. Jeg hadde et veldig flott møte, og da snakket han veldig pent om meg til Lingås. Så Lingås tok kontakt like etter at han var død, og lurte på om jeg kunne hjelpe til litt der inne. Og når jeg kom inn i Humanetisk Forbund, så ble jeg trukket inn i prosjekter. Jeg kunne representere forbundet i andre sammenhenger, og det ga meg jo forståelse at jeg var noen. Jeg hadde ressurser, jeg hadde en verdi, og jeg kunne bidra i arbeid for andre. Og det medførte at jeg måtte slutte å bruke rusmidler og begynne å leve et nytt liv. Jeg sitter her med Arild Knudsen, ja. Og Arild, dette med ditt engasjement i Humanetisk Forbund, og så forteller du at det gjorde jo også at du da måtte slutte med ditt rusmisbruk. Men hvordan, ja, hvordan gikk det til at dessverre klarte du det? Ja. Er det så enkelt som bare å si at nå slutter jeg med rus? Nei, det var jo ikke det enkle. Det var jo det at det var en lang prosess som jeg lærte av at jeg var noe mer enn det jeg hadde opplevd og blitt betraktet som av det øvrige samfunnet på forhånd. Fordi jeg var alltid et problem, jeg var alltid en utfordring, jeg følte meg ansett som søppel og hadde et selvbilde deretter. Og så begynte selvbildet mitt gradvis å bygges opp, og jeg fikk veldig mye positive tilbakemeldinger og begynte å forstå det spektret av, som vi mennesker er da, og inkludert meg, av verdier, følelser, drømmer og håp og tro, og at det går an å være noen for andre. Og jeg tenker at det å få lov til å være noen for andre, det er like grunnleggende viktig som alt annet i livet, altså det er et av våre basale behov, og da følte jeg at jeg fikk et liv, og da måtte jeg utnytte det, og når jeg da skjønte at jeg var i en situasjon hvor jeg kunne spille en rolle for andre, jeg kunne bety noe for andre, jeg kunne gjøre livet bedre for andre, jeg, og da
måtte jeg sette meg en dato og så slutte opp med slutte med rusmidlene. Og det var jo vanskelig første uka, men det var mye enklere enn det ville vært med andre forutsetninger da, for jeg hadde jo prøvd mange ganger før. Det engasjementet også da i forhold til Human-Etisk Forbund, hva vil du si de viktigste, sånn som du ser det, de viktigste verdiene i humanetikken? Hva det? Det er det som kommuniseres egentlig i forordet til menneskerettighetene. Det anerkjennelsen av menneskets iboende verdighet. Det grunnlaget for frihet og fred i verden. Og og da står det bare menneskets iboende verdighet, punktum. Det uavhengig av hvilket livssyn, hvilken hudfarge, hvordan man har lyst til å leve livet sitt, hvilket rusmiddel man bruker. Det helt uavhengig av alt. Mennesket har så høy verdi. Og det synes jeg at vi kjemper for i Human-Etisk Forbund. Jeg synes også at det veldig mange gode krefter innenfor enhver religion som kjemper for det samme, men så finner du også i alle tradisjoner krefter som kjemper litt sånn mer bare for seg selv og litt mot andre. Du lytter på P4, og det Gelius og Værmann. Du har vel dette med humanetikken, så tenker jeg, hva er liksom ditt forhold til Gud da? Hva Gud liksom? For meg det en forestilling. Jeg tror ikke det finnes noe en, ei eller ett eller flere guder. Når jeg ser på nattehimmelen så ser jeg stjerner og planeter og månen som flyr rundt, og vi lever på et av de bitte små av milliarder støvkorn. Og det helt utrolig at det liv her, og at det har vært så utrolig heldig å få lov til å leve i mange år på en planet av med vesener, med intelligens og med kjærlighet og med tro og håp og drømmer, altså det jo så utrolig rikt, så jeg utrolig fascinert av livet, men jeg tror ikke at det finnes noen makt som har skapt oss, og jeg tror at når vi dør så vet vi ikke lenger at vi har vært, at vi har levd, men jeg frykter ikke selvfølgelig døden, fordi det der jeg har vært i milliarder av år før og skal tilbake til. Men du, vi må snakke litt om det som du jobber med til dagen, nemlig som leder i Foreningen for Human Narkotikapolitikk. Ja. Det innebærer jo at du da sannsynligvis ser mange svakheter med det som dagens narkotikapolitikk. Ja, i høyeste grad. Hva det som gærent med det som politikerne i dag gjør? Politikerne har vel for liten innsikt i problemet, mens de som styrende på selve feltet veldig bedreviterske, fordomsfulle og litt sånn kunnskapsløse om hva det innebærer for den enkelte. Det en generalisering av rusmiddelavhengige og en ekskludering som virker totalt mot sin hensikt. Narkotikapolitikken bygget på forbud og gjør det så vanskelig å være rusavhengig at du vil slutte av den grunn, og da kriminaliserer du alle og slår alle under en kam som narkotikaforbrytere, og så enkelt det dessverre ikke, for da hadde vi løst dette problemet for lenge siden. Den offentlige politikken repression, og repression et pent ord for undertrykking. Derfor har jeg lyst til å, eller kjemper vi da for å erstatte undertrykkinga med å innføre fornuftige restriksjoner og regulere og erstatte ekskluderingen med inkludering. Det skal du få høre mer om her på